Folkens, velkommen til Oddvlog nummer 3 denne sesongen. Nå status er følgende: jeg er drittsliten. Altså, jeg visste at det kommer til å være hardt, men jeg trodde ikke det kommer til å være så hardt. Jeg skal være helt ærlig med dere. Jeg er veldig fyllesjuk akkurat nå. Så veldig. Det har vært 2 dager på rad nå. Og etter kappen så skal vi rulle enda mer. Så, ja. Altså, tro meg, jeg må få stappa i meg noe frokost, og så skal vi rett og slett bort på kamp klokka 6. Innen det så må jeg rekke å lage en video. Jeg er ikke i stand til det livet her. Det ruster jeg bare frem til 17. mai. Åpenbart, jeg er snart ferdig. Jeg vurderte å lage sånn som Murdochs, sånn jeg tar meg pausegreier. Men jeg kommer ikke til å ta meg pause, fordi det er bare ruttet, ja. Når den er ferdig, så går det fint igjen. Men akkurat nå så er jeg veldig sliten, fordi den har pågått over en lang tid. Jeg må ha gjort flere ting samtidig, og ja, det har vært litt mye da. Men det skal roe seg nå, etter eksamen. Da skal det roe seg helt, og da er jeg ferdig med alt. Da er det en som står i huet meg. Deg, og deg, og deg, og deg, og resten av dere som ser på kanalen min. Fordi da går vi all out på YouTube. Så godset, ja. Det var en artig kamp siste gang de var her. Da var det mye spenning da. Rødt kort og straffespark og ikke minst seier. Utifra forutsetningen så burde vi gjøre det ganske bra nå. Overraskende nok så har vi hatt en av de bedre sesongstartene noensinne. Og det er ganske overraskende utifra spillet, for det... Man kan ikke si at det har vært så appellerende fotball så langt. Poengene de får vi, og på hjemmebane så har vi ikke gitt 1 poeng bort. Og hvis vi gjør det i dag, så blir jeg skuffet. Rett og slett, det er såpass simpelt. Av den grunn så spår jeg 2-0. Vi holder nullen, det kan jeg garantere dere. Men ellers så er jeg litt i tvil om vår skåringsevne. Vi satser på 2 skåringer. Lag mellom meg og dere, så tror jeg jeg gikk opp etter 2. Så hva er planen nå, spør du kanskje. Hvis ikke, så er det litt dumt. Men hvis du lurer, så er det slik at jeg skal redigere litt. Og så skal jeg dra bort til Sondre typ 5-6. Så skal vi se på kampen. Og så skal vi gønne på, og så skal vi vinne i kampen. Så nå skal jeg redigere den 10-10-pakkeåpningen som dere så i går. Å Gud, som jeg gleder meg. Men som dere kanskje har forstått, utifra en viss video på internett nå, En dag i livet til Randulle, som hun sto for, så skal vi skrive en bok. Men husk at på fotballkamp, jo, husk at se Strømskoset bli knust. Og de som er på vloggene mine, Stine, de pleier å spå resultatet. Og de spår resultatet, da spår jeg 3-0 til Odd. Bra! Da har vi en, jeg spår det 2-0, så det er ikke så alt for langt unna. Men da skal vi ta noen bilder, og så skal jeg prøve å se vakker ut. Og så skal vi se hva som skjer videre. Ufattelig rart å gå i vanlig bukse. Det har jeg ikke gjort på evigheter. Nei, er det rart eller? Det er ekstremt rart. Og så lukter noe så immere. Det gjør ikke min. Gjør det ikke det? Fordi mamma vasker den hele tiden. Men det er ikke lov, så. Ikke lov å vaske russebuksene sine, dere. Men det er umulig med mor som heter Trude Sadala. Så hun i bakgrunnen, vet du. Vi chiller den i bakgrunnen. Fotografer, presser fotografer. Det ble selfie-stick, det. Den er laget. Men da sier vi farvel til Stine for denne gang. Hvor er det der, ja? Farvel, Stine. Farvel. Vi snakkes på fotballkampen. Vi ønsker Stine lykke til videre. Vi har store prosjekter på gang, så gjerne følg deg på Instagram. Link der i beskrivelsen. Sjekk det ut. Stine har. Ja, der har vi den. Vi snakker, Stine. Vi gjør det. Adios. Voksen tid, men nå er også videoen ferdig. Som dere ser nå, så render den. Min plan, det er først å stikke på kampen, så kommer vi tilbake igjen, så laste den opp. Det er hektisk å være YouTuber, tro meg. Ah! Jeg rekker ikke spise, så jeg må ta og spise noen pizza på stadion. Men Hedda lager veldig god mat, og er veldig snill. Ha det bra. Ha det bra, mamma. Ja, der er du kan snakke, ja, det kan du. Frisk luft, det har ikke jeg kjent på i dag. Eller jo, det har jeg for så vidt når jeg tok bilder i sted. Men ja, generelt sett så har jeg nesten ikke vært utenfor døra her da. Det suger å ta sånne svære prosjekter før kamp, for da har du tidsklemme, og det er jeg ikke glad i. Han er tilbake igjen! Se på deg, han er tilbake igjen! Åhei! Jeg har sett Sondre før kampen da, men han har jo ikke vært på vloggen i år, så det er veldig koselig å se igjen for dere da. Du blir ikke noe kjekkere å kødde med håret ditt. Åh, nei, Sondre, hva spår vi på denne vakre vårdagen? 3-1 da. 3-1, ok, greit. Jeg håper at vi ikke slipper inn.
så ville jeg tatt og vist deg at jeg putter liksom sesongkortet mitt inn. Men da ble jeg fratatt det kameraet her, så det dropper vi I dag. Ja, vi dritsjekke. Fikk veldig nærme. Altså, små marginer, vi kommer oss. Rate russedressen min på en skala fra 1 til 10. Det eneste jeg kusser på bakgrunnen, altså, ja. Det jo en 10'er. Yes, så jeg kan det. Det synes jeg var absurd, fordi nå kom det en russ og spurte om russekort, og da visste ikke jeg hva skulle si. Så det ble litt sånn ufokus. Men dritig, Riku, jeg meldte Riku-scoring 2-0. Du var på 3-0. Det på vei. Hva tenker vi? Da ble det 2-0! Godse, de var ikke I nærheten. Eller jo, den ene chipen, men ikke noe annet. Og jeg veldig fornøyd, fordi min scoring prediction ble bra. Så sa jeg også at Riku skulle score 2. Han scoret 1. Så I dag var jeg veldig god, synes jeg. Men nå, folkens, nå tar vi turen hjem. Begge to skal kose seg I kveld. Hei, gutten min! Dette min siste helg som russ. Og så det over. Aldri mer russ igjen. Om jeg blir sånn som han. Men ja, det gjør ikke noe. Da kan jeg være mer fokusert på YouTube og gjøre det greia der. Tusen takk for at du I hvert fall har sett på denne vloggen. Mitt navn Jørgen Trandulle. Dette har vært Sondre Rød. Følg meg på Instagram. Linken I beskrivelsen. Sjekk det ut, sjekk det ut, sjekk det ut. Og ellers så snakkes vi en helt annen video. En helt annen gang. Adios!